Kjære Jesus Kristus redder. Hun skal føde en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus, for han skal frelse sitt folk fra deres synder. Matteus 1,21. For så høyt har Gud elsket verden at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Johannes 3,16. Jesus sier til ham, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Johannes 14,6. Heller ikke er det frelse i noen annen, for det er ikke noe annet navn under himmelen gitt blant mennesker, ved hvilket vi skal bli frelst. Apostlenes gjerninger 4,12. For jeg overga dere først og fremst det som jeg også mottok, hvordan Kristus døde for våre synder i henhold til skriftene, og at han ble begravet, og at han sto opp igjen den tredje dag ifølge skriftene igjen. Korinter 15-3 fjerde i ham har vi forløsning ved hans blod, syndenes forlatelse etter hans nådes rikdom, Efesene 1-7. Det er fire sannheter som vi må forstå fullt ut igjen. Gud elsker deg så mye. Han vil at du skal ha evig liv i himmelen sammen med ham. For så høyt elsket Gud verden at han ga sin enbårne sønn. For at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Johannes 3,16. Han vil at du skal ha et rikt og meningsfylt liv med ham. Tyven kommer ikke, men for å stjele og drepe og ødelegge. Jeg er kommet for at de skal ha liv og mer overflod. Johannes 10,10. Til tross for dette opplever mange mennesker ikke et meningsfylt liv og er ikke sikre på om de har evig liv fordi andre mennesker er syndige av natur. Det er derfor han er skilt fra Gud. Alle har synde. For alle har synde og mangler Guds herlighet. Romerne 3,23. For kjærlighet til penger er roten til alt ondt. 1 Timoteus 10,6. Syndens lønn er døden. For syndens lønn er døden. Romerne 6,23. Bibelen spesifiserer to typer død. Fysisk død, og som det er bestemt menneskene en gang å dø, men etter dette dommen, Hebreerne 9,27. Åndelig død eller evig avskillelse fra Gud i helvete. Men de fryktelige og vantro og avskillige og mordere og horkarler og trollmenn og avgudsdyrkere og alle løgnere skal ha sin del i sjøen som brenner med ild og svovel. Det er den annen død. Åpenbaring 21-8. Hvis mennesket er skilt fra Gud på grunn av sin synd, hva er løsningen på dette problemet? Vi tenker ofte at løsningene er religion, gode gjerninger og gode manere. Men det er bare én løsning fra Gud. 3. Jesus Kristus er den eneste veien til himmelen. Dette er Guds erklæring. Jesus sier til ham, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faren uten ved meg. Johannes 14-6. Han betalte hele straffen for våre synder. For Kristus har også en gang lidd for synder, den rettferdige for de urettferdige, for at han skulle føre oss til Gud, drept i kjødet. Men levende gjort av ånden, 1 Peter 3,18. I ham har vi forløsning ved hans blod, syndenes forlatelse etter hans nådes rikdom, Efesene 1-7. Han har løftet om evig liv. Den som tror på sønnen, har evig liv, og den som ikke tror på sønnen, skal ikke se livet. Men Guds vrede blir over ham. Johannes 3,36. For syndens lønn er døden. Men Guds gave er evig liv ved Jesus Kristus, vår Herre. Romerne 6,23.
4. Vi trenger å tro på Jesus Kristus for å bli frelst. Vår frelse skyldes Guds nåde gjennom troen på Jesus Kristus. For av nåde er dere frelst ved tro, og det er ikke av dere selv, det er Guds gave. Ikke av gjerninger, for at ingen skal rose seg. Efeserne 2-8-9. For hver den som påkaller Herrens navn, skal bli frelst. Romerne 10-13. Synderens bønn. Be dette med tro. Herre Jesus, tusen takk for at du elsker meg. Jeg innrømmer at jeg er en synder og ber om din tilgivelse. Takk for din død på korset. Begravelse og oppstandelse for å betale for alle mine synder. Jeg stoler på deg som min Herre og Frelser. Jeg aksepterer din gave til evig liv, og jeg overgir livet mitt til deg. Hjelp meg til å adlyde alle dine bud og være velbehagelig i dine øyne. Amen. Du har stolt på Jesus Kristus, har følgende skjedd med deg. Nå har du evig liv med Gud, og dette er hans vilje som har sendt meg, at hver den som ser sønnen og tror på ham, skal ha evig liv. Og jeg vil reise ham opp på den ytterste dag. Johannes 10:30. Alle dine synder er betalt og tilgitt. Fortid, nåtid, fremtid. Men denne mannen satte seg ved Guds høyre hånd, etter at han hadde offret ett offer for synder til evig tid. Hebreerne 10:12. Du er en ny skapelse i Guds øyne. Det er starten på ditt nye liv. Derfor, hvis noen er i Kristus, er han en ny skapning. Gamle ting er forsvunnet. Se, alt er blitt nytt. 2. Korinter 5:17. Du ble et Guds barn. Men alle som tok imot ham, dem ga han makt til å bli Guds barn. Ja, dem som tror på hans navn. Jo, 1:12. Gode gjerninger er ikke en måte for oss å bli frelst på, men et bevis eller frukt på vår frelse. For vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger, som Gud på forhånd har bestemt for at vi skal vandre i dem. Efeserne 10:2. Gud velsigne deg.